de verste bekymringer jeg har som pappa. Jeg har lyst til å fortelle en historie. Den handler om meg, og hvordan det var for meg å vokse opp I en hvit manns land. Jeg har aldri likt hudfargen min. Der sa jeg det. Jeg har aldri likt hudfargen min. Jeg har alltid sett meg selv I speilet og tenkt, jeg ønsker jeg var hvit. Jeg ønsker jeg var bittelitt lysere enn hva jeg nå. Jeg pleide å si til vennene mine, jeg ser meg ikke selv som svart. Når jeg ser meg selv I speilet, så blir jeg oppriktig redd fordi jeg tror jeg hvit. Det pleide jeg å si til vennene mine. Så ille har det vært. Så ille har jeg ønsket jeg hadde en annen utfordring enn hva jeg har nå. Så hvordan skal jeg hindre barna mine I å oppleve rasisme? Som afropappa må jeg tenke også på diskriminering, spesielt rasisme. Dette noe jeg har gruet meg til veldig lenge. Og jeg gjør det fortsatt og lurer på hvordan jeg skal hindre det at barna mine opplever rasisme. Så jeg føler jeg blir tvunget til å begynne å forberede meg, enten til den dagen barn opplever dette her, eller så må jeg begynne å forberede barn på at de kan oppleve dette her. Og etter min mening det ikke rett at jeg skal begynne å lære barn I den alderen om rasisme, om at det finnes rasisme der ute. Eller forberede de til den dagen de kunne oppleve rasisme. Lære de hvordan de skal reagere, for eksempel. Hvordan følelser deres vil bli påvirket. Hvordan de blir krenket. Jeg kan jo ikke lære barna mine det. Og jeg vil slippe å måtte lære de alt dette her. Jeg tenkte veldig mye på hvordan jeg skulle formulere det her til barna mine, eller hvordan jeg I det hele tatt skal kunne ta det opp, og på hvilket tidspunkt skal jeg komme opp? Skal jeg vente til de opplever det? Skal jeg vente til de forstår litt mer ting? Men når det snakker om forstå litt mer ting, så jo barna veldig nysgjerrig. De lærer av det de ser, og de lurer veldig mye på alt det de ser, og det inkludert hudfarge deres. Her om dagen begynte kvinnet å snakke om hudfargen sin, og ble veldig opptatt av hudfargen sin I en liten periode. Og dette begynte med Frozen-filmen. Når de var I barnehage, så lekte de Frozen-filmen da, de forskjellige karakterene I filmen. Og når kvinnet kom igjen, så fortalte hun meg at hun ikke fikk være med Else. Og så sa jeg, hvorfor det? Så sier hun, fordi venninnene sa at Else ikke mørke huden, altså, Else ikke brun som meg, sa hun. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle svare på det. Det ble totalt stille I mitt hode. Så jeg ble nysgjerrig på hva de lærer om hudfarge I barnehage. Ikke bare hudfargen, rase, nasjonalitet, sånn litt. Altså, jeg ble nysgjerrig på hvordan de lærer barn, hvordan de lærer barn om det. Altså, hvordan de forklarer barn på en ryddig og grunnig måte. Jeg sa til Trinity at hvem som helst kan være Else. Det ingenting med hudfarge å gjøre. Hvis du være Else, kan du være Else. Og hvis venninnene sier det til deg, så må du gå og si til voksne. For alle som vil være Else, kan være Else. Det betyr ikke at du må ha en annen hudfarge. Og bare dette her beviser jo hvordan mediet påvirker barn. Jeg har ikke sett en barnefilme som viser en mørkhud helt som alle barn vil være, for eksempel. Du har jo den filmen av prinsesse som mørk, som går og kysser en frøsk. Hvilken barn vil gå og kysse en frøsk? Men hvilken barn vil normalisere det at å kysse en frøsk en bra ting? Men hvis du ser på alle andre filmer, prinsessefilmer som alle jentene så opptatt av, har du bare hvit karakterer, og jeg tror de som står bak disse filmene klare over at
når barn ser ditt her, så vil de ønske å være det her, og det gjelder jo mørkhudte barn også. Jeg kan jo ikke sitte ned og hindre barnet å se disse filmene. Det blir jo bare dumt. Jeg kan jo ikke sette barnet i øynene hvor de ikke får være barn. Det gjør det vanskelig for meg å kunne forklare disse tingene. Jeg har vært sakte, men sikkert ganske usikker på hudfargen min, og det var ganske ubevisst, men nok til at folk la merke til det. Spesielt søstra mi. Hun pleide alltid å kjeppe meg fordi jeg var rasistisk mot min egen hudfarge. Fordi jeg pleide å si, jeg synes svart er fint, men hadde jeg kunnet valgt hudfarge, så hadde jeg ikke valgt det. Enn at en lita jente på 10 år sier noe sånn, da må det være noe alvorlig og seriøst dårlig som foregår. Når det kommer til det å lære om hudfargen, hvor er det man skal egentlig starte da? Hvis jeg da lærer barnet om rase, hudfarge, etnisitet, nasjonalitet, hvordan det skal forholde seg til alt det her, sånn at de ikke blir offer for rasisme, eller at de skal være rasister. Jeg kan gjøre mitt og lære barnet mine det, men hva med hvis de lærer noe annet til barnet? Skoler, filmer, andre foreldre. Vil det være nok for meg å lære barn at du har mørkere huden fordi du kommer fra Afrika? Vil det være nok å lære barnet mine at de som kommer fra Asia ser sånn ut, eller de som kommer fra Amerika ser sånn ut, eller de som kommer fra Norge ser sånn ut fordi de kommer fra Norge? Ja, jeg kunne jo lagt det. Det tar ikke bort den nysgjerrigheten om hudfarge. Jeg er jo ikke en barnepedagog. Disse tingene bør i hvert fall lært hos barnepedagogikk. De bør svare på de spørsmålene der. Jeg tror det er det begynner, men det slår hardt. Det slår hardt på meg. Det er mye som skal til for. Den temaen er så vanskelig å snakke om. Bare tenk på det. Sykt vanskelig. Hvilke følelser. Grunnen til at jeg vil at barnet min ikke skal få opplever rasisme, er jo fordi jeg selv har opplevd rasisme. Vold, rasisme, hvor det endte opp med slåssing, for eksempel. Der opplevde jeg veldig mye på skolen. Men poenget er at jeg har vokst opp med to forskjellige kulturer. De første 12 år av livet mitt tilbrakte jeg i Afrika, i Zambia spesifikt. Og resten av de årene har vært her. Så de første 12 årene var hardt. Da blir du lært på en annen måte. Du blir lært å stå for deg selv. Få en helt annen mentalitet når det kommer til det å forsvare deg i de forskjellige situasjoner. Det var jo mobbing på skole også, men du blir lært på hvordan du skal takle. Det var hardt. Det krevde jo mye for å få den harde mentaliteten. Altså, for å få en helt annen mentalitet enn det for eksempel barnet vil få. Men den mentalitet jeg fikk derfra gjorde jo at jeg klarte å takle rasisme på en annen måte. Og den mentaliteten der kan jeg jo ikke lære til barna mine. Det er jo en helt annen kontur her, og det er jo dermed står jeg med spørsmålet om hvordan skal jeg da lære å stå for seg selv. Rasisme er overalt. Den kan oppstå bare plutselig. Du vet aldri hvem du møter. Du vet aldri om den som sitter ved siden av deg er rasisme. Du kan bare buss. Og der plutselig oppstår det. Og jeg kommer ikke til å være med barna mine 24-7 hele livet. Så jeg kommer ikke til å forsvare dem 24-7 hele livet, fordi du kommer til å vokse, så min hele beskjed her er egentlig hvordan skal jeg på best mulig forberede deg til å takle den situasjonen der og da, til å stå for seg selv der og da. Du har folk som ikke vil godta at Norge er blitt flere kontrollert land. På den tida der jeg slipper å lære barnet mitt å passe på seg selv, sånn at den ikke skal bli mobba eller diskriminert, eller ikke få den jobben den vil ha på grunn av hudfargen sin. La ungene våre vokse opp i et rasismefri verden. Vær så snill! Jeg vet det er mange som har opplevd rasisme, for rasisme skjer på daglig basis. Hvor som helst, når som helst. Har du noe råd til hvordan vi kunne forberede barna våre på best mulig måte? Og hvordan vi kunne unngå at barna kunne få oppleve den type diskriminering og alle typer diskrimineringer. Skriv jo det gjerne i kommentarfelt. Jeg har så lyst å lære hvor jeg skal starte med å lære barn om dette her. Hvordan de kan på best mulig måte takle dette.
her. Så har du råd, skriv det gjerne og kommentere før. Likte du den video, gi det gjerne tommel opp. Hvis du eier et snev av menneskelighet inni deg, så bruker du stemmen din. Fordi den som tier samtykker, bruk stemmen din. Hvordan skal jeg hindre barnet?